Malin Pedersen og Bjørge Pedersen fra Fredrikstad med Logical Nora, som er etter Keystone Cosmos, Cosmic og Liquidator. Hvor mye har dere fått jobbet med denne hesten da? Vi har fikk hun i vogn før beite, og etter beite så har vi kjøret med henne 3 ganger i uka cirka. Det har gått bra? Ja, veldig bra. Ja, transporten hit i dag også? Ikke noe problem. Nei, så da må vi si at dere ligger godt an, ligger i rute hvertfall. Ja. Hvorfor ønsker dere lykke til videre? Takk. Da står vi her med hest nummer 33, og hva kan dere si om den? Det er en åringshingst etter Jetjo og Logical Donella, som heter Donray. Og dere som eier hesten, det er? Bjørn og Broksa som eier oppdretter. Og hvor langt har dere kommet med hesten her da? Har dere fått kjørt noe med den her? Nei, vi har fått den i vogn 1 gang, det var i går. Ellers har vi varen på auksjon, og synes vi fikk litt for dårlig pris på den, så vi tok den med igjen. Derfor har vi ikke begynt med den før nå. Vi begynte på den 14 år siden med tømmekjøring. Ah, ja. Den har gått på havn i sommer og... Det har den gjort. Ja. Samme andre hingster. Ja, litt eldre. Ja. Dessverre så fikk vi ikke til en åring. Ja. Bra åringsbeiter, så vi valgte heller å langt gå sammen som litt eldre. Så langt er dere godt fornøyd med hesten? Veldig fornøyd. Da ønsker du? Ja, ønsker du lykke til. Jo, takk. Jeg heter Atle Garsjeg, jeg er fra Båstad i Trøgstad. Hesten heter Skoglig Polly etter Skoglig Jenta Åse Erven. Og hvor langt har du kommet med hesten? Har du... Nei, jeg trener et par kilometer. Du har spent i og kjørt, så det har gått bra? Ja, har en 14 treningsstyrer. Ja, men det har gått på havn i sommer? Ja, hele sommeren. Ja. Det var grei å temme og kjøre inn? Det var... Ja, det var tidlig i gang, så det går greit. Huker og slår og koser seg, men det er sånn det skal være. Så det er litt fart i hesten også? Det er trøkk. Ja, bra. Da ønsker jeg litt fart. Jeg heter Fredrik Minge og er medeier i denne hesten som heter Amor Rosa. Hun er etter Amor Even og... og hette frøen Marida, hette mora. Ja. Og dere har greid et mønstringsløp? Et mønstringsløp. Tidlig også da? Ja, ganske. Det var midt i mai omtrent. Ja, etterpå det? Beiting. Ja. Tok igjen for 3 uker siden, så vi er spent nå. Trenet litt. Ja, og det ser bra ut? Lille, ja. Men nå er ikke toppformen da. Nei, ja, men du greier dine andre mønstringsløpet før kristen går ut? Det regner vi med. Ja. Ja. Har det vært en greie av hesten å drive med? Ja da. Nå er det sin nykker da, ja. Har det. Gå litt på bakbeina og sånn i mellom. Ja. Hva slags opplegg? Har du kjørt ditt eget opplegg? Du har drivet mye med hest, så du har vært egen opplegg kanskje? Jo, nei, vi har følget veldig boka til start. Ja, og det synes du har fungert bra? Ja. Ja, da blir det spennende å se ut i banen her, og så får du lykke til videre. Ja, tusen takk. Jeg heter Line Solberg, har stormskvikken etter Lomelden. Han er 2 år, og bor i Fredrikstad. Og dere har kjørt et mønstringsløp fortsatt? Begge to. Begge to, ja, og det har gått bra begge ganger? Ja, veldig gode tider. Ja, hvor fort var den gikk? 1,51 og 1,56. Ja. Og så har den gått på Karla til 1,45,9. Ja. For lokalkjøring da, ja. Så du er kjempegodt fornøyd med hesten da, skjønner jeg? Ja, men han er litt tråkk, ja. Som Jan Roar sa. Ja, men det er... Jeg er ikke bekymret med ham, sa du. Nei, det tror jeg ikke du kan skjønne, men han blir som regel hissig nok. Ja. Og han har vært grei å trene i vinter, og ja. Ikke noe problem i sommer. Og... Han kan slå litt noen ganger hvis den er veldig ivrig, ja. Så han er ikke ødelagt, men selv om han er blitt varlagt. Det har jeg hatt erfaring med før, at da blir de helt yngre hester, men det har ikke han hatt blitt. Så du har store forhåpninger nå fremover, skjønner du? Ja, optimist da. Ja. Hvis vi er heldige og ikke får noen skader og sånn, så... Ja. Ser det fint ut. Har du fulgt opplegget Gunnar Døl? Ja, men nå har jeg jo miksa litt mitt eget, for den tredje hesten min nå. Uh-huh. Så jeg har litt mer fartslek med andre hester nå, enn det han Gunnar har i sitt da. Så, men jeg har jo tenkt 1000 meter og oppover og sånn. Bygget på hele tiden, ja. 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 Ja, da gleder vi oss til å se den ut på sommeren her, på neste sommer da. Da ja. Kanskje det blir kritter i hest, vi håper på det. Han har vært hos Geir Språten i en måned. Ja. Ja, da løsnet det litt på banen, så det var veldig, veldig galt. Så der skal jeg fortsette å ha et samarbeid da. Ja. Håper jeg. Flott, da ønsker jeg lykke til videre. Takk. Ja, hei, det er Inge Therese Nikolaisen med Solli Jervina. 2 år etter Åsa Jerven og Solli Vinne.
Solgjørvina. Hun har greid begge mønstersløpet. Det har hun. På fin måte. På grei måte. Og treningen har gått bra? Treningen har gått bra. Nå har hun fått lov til å stå på beite en måneds tid. Så nå har vi fått på sko i går, så nå får vi begynne på litt igjen. Ja, og hva slags opplegg? Har du fulgt ditt eget opplegg? Fulgt opplegget til start. Ja, og det har fungert bra? Det har fungert veldig bra. Ja. I hvert fall på henne. Ja. Ja, da får vi bare ønske deg lykke til videre fremover. Ja, takk. Ja, det er Skogli Viktor. Han er etter Arne Viktor og Skogli Flikkan etter Elding. Og du som eier hesten, det er? Hans Ingvar Minge. Hvor langt er det kommet med hesten her, da? Han gjorde ferdig mønstringsløp i juni på en grei måte, og siden det så har han gått på beite i 2,5 måneder sammen med 4 ettåringer, kaldblods, så han har stort sett hatt det pent i sommer. Men det har gått trening i vinter, det gikk fint da? Det gikk fint. Fin framgang på han da? Ja, absolutt. Så nå framover, nå tenker du nå da? Ja, nå har jeg bestemt meg for å kastrere enn han blir kastrert i løpet av førsten på oktober. For han har noen nykker som han går og bremser og tærer og... Så ja, jeg har bestemt meg for det og... Veldig snill hengst. Så det er ikke det, men... Han holder igjen for mye til å få ut det han kan. Men ellers så er det fint travin, og du regner med at det skal bli en brukbar hest? Så langt ser det bra ut? Ja, viser, men... Så langt ser det bra ut? Ja, det gjør det. Han gjennomførte fine mønstringsløp, som sagt, og har gjort... Har jo fungert bra til nå, da. Gikk jo veldig fort da, gjorde han ikke det mønstringsløpet? Ja, han gikk 1,46 i det ene. Det er jo kjempebra. Så det var bra. Ja, ja, da får jeg ønske deg lykke til videre. Da står vi her med travtrener Jens Christian Brenne. Hva slags hest er du, hvilke hester du har her nå, Jens Christian? Only Mine. Ja, og hva kan du si om den? Det er en fin toårshopp som har utviklet seg fint de siste tida nå, synes jeg. Den har vokst mye og begynner å te seg og gått et mønstringsløp. Det gikk ganske fint da, så skal gå siste mønstringsløpet sitt i morgen. Så du har hatt den sånn inne på denne treningen noen måneder nå? Ja, nå har jeg hatt henne på stallen et par måneder. Ja. De har trenet selv og trengt å komme litt på en stall og få litt utfordringer. Nå har du vært med litt i miljøet her oppe, som det er litt mer hester og litt mer ting som skjer. Så nå skal jeg gå siste mønstringsløpet sitt, og så skal hun hjem til eieren igjen for vintertrening. Ja, og det ser lovende ut så langt. Ja, jeg synes det. Ja. Da får jeg bare ønske dere lykke til. Takk for det. Jeg heter Ole Jonny Mathisen og er med på startopplegget da, med ruta et ute. Et års hopp etter Mørtvedt Jerkel og Høyby-ruta. Nå har dere vært ute og kjørt her, da. Det gikk jo veldig bra. Ja da, det gikk bra det. Ja, og har kjørt mye med du kanskje? Ja, har vi kjørt helt siden i våres, har vi hatt vogn på. Ja, men det har vært på havn i sommer? Ja, hun har gått sånn til og fra. Ja. Sånn, når det har vært lite fôr, så har jeg tatt henne opp igjen, og så har gått ned i 14 der, og så tatt henne opp igjen. Så har hun vært grei og hele veien? Ja, da, det er ikke noe. Det eneste er ryggingen igjen nå, da. Det har vi en jobb å gjøre fremover. Ja, det kommer. Ja. Men på bilen og sånn, det er ikke... Nei, det er ikke noe problem. Så vi har... Der rygger hun ut og inn, så ikke noe problem, men det er jo å få henne til å rygge inn i der, det er umulig. Ja, men da har det kommet godt i gang da, har ikke det? Jo, vi tror jo det. Ja. Så da, hva slags opplegg skal du trene? Har du eget opplegg du skal kjøre ut over vinteren, eller vil du følge? Nei, vi prøver jo å følge det opplegget som vi driver med her da, men vi har kjørt, det er 1000 meter har vi kjørt nå i halvannen måned. Vi har ikke gått opp øka enda. Det er såpass god tid, så jeg tenkte jeg skulle øke det nå. Ja, men da er det godt i gang, så jeg ønsker deg lykke til. Jo, takk for det.